Det er mange rapporter om romfolk I Norge og tigging. De fleste rapportene nok ufullstendige og tendensiøse. Hva enten rapportene kritiske til tigging eller ser tigging som et fattigdomsproblem. Faktum at tigging ikke løser fattigdomsproblemene på lang sikt. Og to, at Norge ikke kan løse romfolkets langsiktige problemer. Ikke engang Bongo fra Kongo I Jaga har kommet opp med en god langsiktig plan fra sin millionvilla I Brussel, der han nyter en skattefri tilværelse. Jeg absolutt for at romfolket blir kvitt sitt fattigdomsproblem, men tigging ikke løsningen. Bidrag til utdanning antagelig en nøkkel for hjelp til selvhjelp. Det hjelp til selvhjelp det må dreie seg om. Personlig har jeg ingen problem med tigging. Jeg gir aldri do. Jeg har mange prosjekter I Afrika der jeg bidrar på en måte som jeg vet hjelper. I smalgangen tigging ved Evita-boren nok så alminnelig. Senest I dag spurte en eldre herre meg om penger til operasjon. Jeg sa høflig til ham at jeg ikke kunne hjelpe. Han aksepterte det og gikk. Det imidlertid ikke alle som tar et nei for et nei. Noen innpåslitne, og noen også angstige. Utdanning nok saken for den oppvoksne generasjonen. De godt voksne kommer ikke til å forandre seg. Sånn det bare.